Takk skal du ha. Takk for invitasjonen til å komme hit og diskutere et meget viktig tema. Jeg ble bedt om å bruke 5 minutter på en innledning, og da jeg sendte en e-post for et par dager siden og lurte på, vil dere at jeg skal snakke om MeToo og seksuell trakassering i mediebransjen, eller skal jeg snakke om dekningen av MeToo i mediene? Så, ja takk, det var fint. Så vi får se. Vi tar det første først, og det andre etterpå. Vi ble tidlig klar over i bransjeorganisasjonene at vi har en utfordring, for ikke å si et problem, i forhold til det tema som MeToo handler om, nemlig seksuell trakassering. Og spørsmålet var hvordan vi håndterer det. Vi gjorde det på følgende måte, at medieorganisasjonene gikk sammen om en bredt anlagt undersøkelse for å få opp et faktagrunnlag, for å kartlegge og for å få dokumentasjon på hva det er vi snakker om. Ble sendt ut via våre organisasjoner og ut til mediebedriftene, og vi fikk inn 5700 svar. Og materialet er ganske konsistent med det vi generelt vet om hvordan bransjen er sammensatt. Det var ganske høye svarprosenter i de gruppene som vi har muligheter til å måle, altså blant Norsk Journalistlag og Norsk Redaktørforening. Den undersøkelsen ble, og den kvalitetssikkerheten med Universitetet i Bergen blant annet, og i forhold til det faglige opplegget har brukt en del standardspørsmål som de også anvender i sin forskning om seksuell trakassering i andre bransjer, og videre kvalitetssikkerhet med datatilsynet i forhold til spørsmål om personvern og håndtering. Den ble presentert før jul. Og vi er i gang med oppfølgingen, for jeg vet at andre organisasjoner også jobber med det. I Norsk Redaktørforening har vi allerede tatt inn dette i kurs og samlinger for nye medlemmer, og for den saks skyld for gamle medlemmer, hvordan man håndterer den type spørsmål, og ikke minst hvordan man forebygger den. Vi kommer ut med en veileder til medlemmene våre i løpet av noen få dager. Vi legger siste hånd på den i disse dager nå. Jeg vet at også NJ, altså Norsk Journalistlag, lager veiledere til sine tillitsvalgte, for det er enormt viktig at ledelse og tillitsvalgte jobber sammen for å skape trygghet rundt varsling og skape arbeidsmiljøer hvor seksuell trakassering ikke i minst mulig grad forekommer, og hvor det ikke nærmest legges til rette for det. Og så må vi følge opp dette, og det har vi planer for i løpet av et år eller så, med nye undersøkelser for å undersøke om ting skjer, om vi får ting til å bevege seg i riktig retning. For det er klart at når 10% av kvinner mellom 18 og 30 år svarer at de i løpet av de siste 6 månedene har blitt utsatt for uønsket seksuell oppmerksomhet i en eller annen form, så har vi et problem. Og det tror jeg vi har erkjent. Så skal det selvfølgelig sies, og det vet alle som har fulgt med, at i den sekken så har du alt. Fra noen verbale kommentarer til de grovere overgrep av fysisk art. Men det er et poeng i dette som jeg er opptatt av å understreke, fordi jeg har jobbet mye med å legge til rette for rekruttering av kvinnelige ledere i norsk mediebransje. I Redaktørforeningen har vi gitt ut 2 veiledere, 2 håndbøker, den siste, den reviderte utgaven, den nye utgaven, kom i 2016 etter Redaktørjakten, hvor vi har intervjuet bredt hundrevis av journalister, kvinnelige journalister og kvinnelige redaktører, om hva som skal til for at man skal velge som kvinne og søke mot lederposisjoner. Og noe av det som går igjen, ikke riktig så mye i 2016 som i 2006 da vi kom med den forrige, men noe av det som går igjen, det handler om kulturer i redaksjonene. Det vi med et litt sånn enkelt ord har kalt for machokulturene. Og de må man bryte ned. Derfor så er det galt når det kommer folk i bransjen og i andre bransjeserier og andre menn og sier at ja, men unnskyld meg, skal det ikke være lov til å liksom dra en grovis lenger i redaksjonen eller fyre av noen morsomme replikker eller litt av det som jeg kaller hø-hø-kulturen. En gutta og boys som klapper seg på hverandre på skulderen og slår av en grov vits. Jo, det skal være lov, men du må skjønne i hvilken sammenheng du gjør det. For hvis det er 4 menn og 1 kvinnelig sommervikar som sitter rundt det bordet, så er det ikke sikkert at den der kjønnsdelvitsen er så innmari gøyal. Og den bidrar til å bygge opp under kulturer som henger sammen med hele det klima man skaper på en arbeidsplass.
Og disse tingene er ikke løsrevet fra hverandre. Isolert sett så kan det ene være ganske uskyldig, men tenk på i hvilken sammenheng, overfor hvem, og på hvilke måter du får utløp for dine ulike hang til ulike artigheter og friske replikker. Det er ikke, det henger sammen. Det var for øvrig en av norsk feminismes store forbilder, Gro Harlem Brundtland, som sa det. Alle ting henger sammen med alt annet. Og det gjør det. Og det skal vi tenke på. Så må jeg komme med et sånn lite personlig hjertesukk, fordi altså nå er jeg lei av å høre, og det ikke så mange av dem lenger, men de som snakker om at det har blitt så vanskelig å være mann, nei, det ikke det. Det virkelig ikke vanskelig å være mann, altså. Altså, de aller fleste av oss klarer virkelig å gå gjennom et yrkesliv uten å drive og måtte ta på rumper og pupper til yngre kvinnelige kolleger. Hallo? Hvordan ble det vanskelig? Men det var et lite svar på, du spurte han, hva er det de ser nå som de ikke så før? Og det er jo ikke som Carl I. Hagen sier, at nei, nå man kan liksom ikke gi spillereglene tilbakevirkende kraft, ja, men det ikke noen nye spilleregler, men det en erkjennelse av noe som vi ikke helt har skjønt. Og for mindre kan jeg si at ja, det en erkjennelse. Jeg har sett noe jeg ikke så før, og det den sammenhengende ting, hvordan et helt arbeidsmiljø bygger opp. Og det handler om alt fra de vitsene, det handler om hvordan du organiserer julebordet. Det fri bar etter klokka 11, og hvor du legger opp til at det nærmest skal være hurra meg rundt? Ja, fungerer det i denne bedriften, i dette arbeidsmiljøet, med den sammensetningen vi har? Har vi snakket om det på arbeidsplanen? Vi snakket med kolleger, har vi snakket med i ledergruppen om hvordan vi oppfører oss? Hvordan jeg som administrerende direktør eller ansvarlig redaktør skal forholde meg på det julebordet? Er det sikkert at det jeg som liksom skal være førstemann i barn og kjøre ned på med de kraftigste drinkene og gå foran og signalisere at vi et fylleslag? Eller det sånn at vi kanskje skal prøve å innta en annen holdning, være til stede, men være klar i toppen? Alt dette henger ihop. Det var det. Så var det pressens dekning. La meg kort skissere hvilke utfordringer vi har. Vi har problemer med anonyme kilder. Alle vet som følger med at noen ganger så må vi... Det et journalistisk credo av åpne kilder. Det styrker informasjonstroverdighet. Så vet vi at noen historier kommer ikke frem hvis ikke kildene får vern. Og det kan gjelde folk som bokstavlig talt står i livsfare, som rapporterer fra kriminelle miljøer. Det kan være folk som kan risikere å miste jobben fordi de rapporterer fra interne bedriftsforhold, korrupsjon, hva vet jeg. Eller det kan være sterke personlige belastninger for de som skal fortelle om seksuelle overgrep, og kanskje også i en situasjon hvor de kan risikere å få en karrierestopp. Vi har spørsmål om identifisering av de påståtte trakassørene. Der mener jeg at det er åpenbart at norske medier har hatt en svært høy terskel. Det fire personer, så vidt jeg vet, hvis det ikke noe jeg ikke har fått med meg, som identifisert i norske medier, og det Trond Giske, det Ulf Leirstein, det Christian Tonning Riise, og det Dag Grønning, sist nette fylkesordfører i Hedmark, var inntil nylig. Og jeg mener at ingen av de sakene, sånn som de utviklet seg, ville vært mulig omtrent å omtale uten å forklare hvem det var snakk om, på grunn av deres posisjon. Så det spørsmål om kontradiksjon, som vanskeliggjøres særlig når varslene da blir annenhånd, så at man får informasjon om varslet som gitt inn til noen andre, så kontradiksjonsspørsmålet krevende. Og så det selvfølgelig det store spørsmålet som nesten uløselig, og det det samlede trykket. Alle skjønner at det å være Trond Giske ikke har vært lett, og det ikke vanskelig å få sympati på det menneskelige planet i forhold til det, også utifra at det blir massivt. Og det samme kan man sikkert si om flere av de andre også. Og det jeg har ingen nøkkel for å løse det. Og det vil alltid være slik, det må vi også huske på, at det vil alltid være slik at et sånt mediekjør som dette, og mediedekningen av sånne saker, som altså rulles opp underveis og i et stort tempo, hvilket i seg selv en utfordring, alltid vil oppleves som svært urettferdig, eller som en stor belastning, og sikkert en belastning i overkant av det man mener riktig, for den som står i det.
noe objektivt svar, det finner vi neppe på det, men jeg tror det viktig å ha en diskusjon rundt det, og det kommer vi til å ha. Det kan jeg love at medieorganisasjonene og de ulike mediefaglige konferansene, så kommer disse temaene til å stå på dagsorden I tiden fremover, og det tror jeg riktig og nødvendig, som Jens Stoltenberg ville sagt. Takk.